Kong David, som kanskje mest kjent for å vinne over filisterkjempen Goliat med et slyngekast, og for å bryte ekteskap med Batseba, ikke minst. Han satt en dag i det store, fine huset sitt og tenkte, «Her sitter jeg i dette store, fine huset laget av sedertre, mens Herren, han må bo i et telt, han som har latt meg få fred fra alle mine fiender.» Og så forteller han dette til en av profetene på den tiden, profeten Nathan. Vi kan lese om dette her i 2. Samuels bok, kapittel 7. Paktens ark var fremdeles i det teltet som Moses og Israels folk hadde laget i ørkenen. Guds bolig var fremdeles et telt. Og med første øyekast, med første tanke, virket det sikkert som en god idé for David å bygge et stort og flott hus for Herren, når han selv bodde i et så stort fint hus. Etter først å ha godkjent disse planene, så får Nathan et budskap fra Herren, som sier at nå er det Herren som skal bygge et hus for David. Han skal gi Israels folke en trygg bolig i sitt land. David skal ikke bygge noe hus, men så sier han noe mer. Han gir et løfte og noe mer som skal skje. Når dine dager er til ende, og du hviler hos dine fedre, vil jeg reise opp din etterkommer, en av ditt eget kjøtt og blod, til etterfølge deg. Jeg vil grunnfeste kongedømmet hans, og han skal bygge et hus for mitt navn, og jeg vil trygge hans kongetrone til evig tid. Det er altså en etterkommer som skal bygge dette huset som David egentlig ville bygge til sin Gud. Og den umiddelbare oppfyllelsen av dette løftet er jo Salomo, som vi leser om, som er sønnen til David og hans etterfølger som konge. For han bygger et stort og flott tempel til Herren. Han får oppdraget med å bygge dette huset. Men når vi leser om Salomo, hvordan gikk det egentlig med kongedømmet hans? Var det ikke sånn at han ventet seg til avgudene, riket ble delt, og det ble på mange måter et vaklende rike i årene som kom etterpå? Kan det være noe i dette løftet som peker om noe som skal skje senere, på et senere tidspunkt, at Salomo ikke var den fulle oppfyllelsen av løftet? For Herren sier også noe mer i dette løftet i 2. Samuels bok, kapittel 7, om denne etterkommeren som peker videre på en annen enn Salomo. Han sier, «Jeg vil være far for ham, og han skal være sønn for meg.» Vi finner noe lignende i Salme 2, der Gud sier noe om sin salvede konge som er på Sion. Han sier, «Du er min sønn, jeg har født deg i dag.» Kongen, Davids etterkommer, han skal ha et sønneforhold til Gud. Gud skal være hans far. I begynnelsen av Matteusevangeliet, der Matteus kommer med ettertavlen til Jesus, som strekker seg fra Abraham, så er og kong David inne i bildet. Han er en del av denne slektslinjen helt ifra Abraham. Og Jesus blir kalt både Abrahams sønn og Davids sønn. Og dette sier noe om at Jesus er den som er egentlig oppfyllelsen av det løftet som David fikk der i 2. Samuels bok kapittel 7. I de tre kapitlene i Matteusevangeliet så forteller Matteus om den gangen når Jesus ble døpt av Johannes døperen i Jordanelven. Og hvordan himmel åpner seg over han. Han ser den hellige ånd komme som en due fra himmel, og han hører en røst ifra himmel, en stemme ifra himmel, Guds stemme. Og Gud sier, «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg min glede.» Dette minner oss om ordene talt om kongen i Salme 2. Matteus 17, så er Jesus på et fjell sammen med Peter, Jakob og Johannes. De møter Moses, Elias, det skjer forskjellige ting, og den samme røsten, stemmen, kommer ifra himmelen. «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg min glede. Hør ham», sier Gud. Dette minner oss om det samme. Gud stadfester sitt ord. Jesus, han er virkelig Guds sønn. Hebreerbrevet sin forfatter, som argumenterer sterkt for at Jesus, han er høyere og større enn både engler, Moses, den gammeltestamentlige offertjenesten i den gamle pakt, han utlegger kapitlet av de versene i 2. Samuels bok kapittel 7 og i Salme 2, og knytter de til Jesus. Han sier, «For aldri har Gud sagt til noen engel, du er min sønn, jeg har født deg i dag», altså fra Salme 2. Eller som det også står, «Jeg vil være far for ham, og han skal være sønn for meg.» Men det er altså Jesus Gud har sagt dette til, han som er sønn, Guds sønn, ifra evighet av. Jesus er Davids etterkommer. Han er kongen med stor K, for han er Guds sønn. Og Gud, han vil trygge hans kongetrone til evig tid. Jesus bygger et hus
Ikke med materialer, ikke med stein, sånn som Salomo gjorde, men han bygger et hus av alle mennesker som kommer til han og som tror på han. Så kan det være kallet også i dag, å komme til Jesus.